Alright, hallo folkens, og hjertelig velkommen tilbake til min kanal. Mitt navn er Fredrik Eller Norvin, og i dag så skal vi ta og spille Splix IO for all. Vi har jo selvfølgelig hørt om Agaro, vi har selvfølgelig hørt om Slider, vi har selvfølgelig hørt om Diep, men Splix derimot er helt nytt og nyflunkende og fersk. Så, enter your name. What is your name? My name is Frederico El Fantastico. Nei. Hva vet du hva det heter da? Ok, Fernandino. Otravit. Nei. Pablo Escobar. Nei. Da heter vi Northwind da. Ok, det var ikke Northwind skrevet der, men det går veldig fint. Vi er i alle fall en lilla farge nå. Så greia er at du skal ta og gå litt rundt i sirkler, og så skal du klare å fange mest mulig ruta som overhovedet mulig. Skal vi se, der er den blå, jeg skal ikke bli fanget der. Og målet mitt i alle fall, målet mitt akkurat nå, det er å komme på topplista. Kom på topplista, det er målet mitt, og jeg gir søren i god basa før jeg har klart det. Så jeg vet at jeg har en blå her, skal vi se om jeg klarer å ta den, klarer å ta den, klarer å ta den, klarer å ta den. Jeg tok blå den, og fytti katta i steike hvor mange ruta jeg fikk der. Åh, supert, ok. Oi, der var den rød som spawnet, og da ble jeg litt av min trua, vet du. Skal vi se om jeg klarer å, steike, jeg skal ikke, han er sikkert god, vet du, han er sikkert stengod. Det som er vanskelig, vet du, det er når jeg er så nye her. Ah, nei, nei! Jeg er flink mot det. Ok, men da fikk vi i alle fall en liten likere farge. Vi fikk oransje. En oransje er en utrolig fin farge. Og der skjønner det selvfølgelig en... Ah, jeg tok ut rød. Ok, jeg tror jeg skulle dra der, men det gjorde jeg ikke. Supert, da døde jeg i alle fall ikke, og jeg ser som jeg er på en ny server også. Da blir det enda vanskelig for meg, blir det ja. Å herregud, det er sånn at jeg holder på hele kvelden med det tullet her. Neida, men I'm going big. Nei, jeg går ikke. No, God! No, God, please, no! No! Ok, men nå skal jeg ta et stort løp her. Nå skal jeg bli diger. Ok, nå ser jeg faktisk at det er min lappe begynner å bli større også. Men jeg skal bli stor. Ok, nå skal jeg dø. Ja, bare ta meg. Det går fint. Bare... Nei, han drept seg selv. Du, kompis, du er seriøst verre enn meg. Du er seriøst verre enn meg. Å, herregud, at jeg... At jeg fant... Hva er dere for noe? Jeg tror kanskje jeg seriøst jeg tror jeg noen spånet akkurat i det jeg kom over. Jeg vet ikke. Ok, så nå er det fare for at vi begynner å bli skikkelig svære også. Nå har jeg virkelig gått langt. Skal vi se her nå, hvor mange blokk skal jeg nå? Jeg har capturet 25 stykker, og plutselig får jeg 1000. Åh, steike. Sjekk hvor mange det var. Og på kartet så var det nesten ingen da. Men liten sånn bitteliten. Ja, nesten ingenting. Ok, men det går fint. Det går veldig for fint. For snart kommer jeg til en ny farge. Jeg kommer til grønn. Skal vi se. Kan jeg ta den? Jeg tar den. Jeg tar den. Jeg tar den. Ja. Ja da. Aha, jeg tok grønn. Jeg tok grønn. Så jævlig kult. Jeg tok grønn. Jeg var sånn særlig. Så han var kjempesvær også, liksom. Åh, herregud. Ok, hvis noen spawner her nå, så blir jeg sikkert veldig lei meg. Det... Om det her sånn at det går bra, det er jo en annen sak, da. Skal vi se, der er en på meg, vet du, der er en på meg. Ok, vil du prøve noe? Du er sikkert sånn luring, vet du, du er sikkert kjempelur. Og jeg er ikke flink i spillet her i hele tatt, egentlig. Jeg er superdårlig. Han kommer til å gjøre noe smart, så jeg bare venter på det. Jeg bare venter på det. Jeg skal ikke få lov til å prøve, da. Men han kan få lov til å kanskje få litt øynene. Mens jeg skal bare ta og gå og ta litt øynene her. Mens han får lov til å gjøre det. Skal det skje noe, så lenge han ikke kommer, så blir jeg ganske happy. Så er han forsiktig, så tar han ganske mye av meg, altså. Der tok han. Selvfølgelig, wrecked, sier jeg bare, wrecked. Wrecked, you just got wrecked by your mama. Ok, men da prøver jeg å kjøre på en sånn long run igjen. Prøver jeg å kjøre på å ta enda mer vlogs. Jeg sa at jeg skulle komme meg til topplista, det jeg sa at jeg skulle gjøre det, og da sa jeg virkelig. Det nytter ikke, jeg kødde ikke, det nytter jeg seriøst ikke. Ok, så det her tror jeg skal bli den lengste blokken i hele historien. Nå tuller jeg heller, jeg tuller ikke når jeg sier det her. Sånn helt seriøst, den her skal bli utrolig digger. Så lenge han ikke har den der purple kommer etter meg nå, så tror jeg nok jeg skal være safe. Skal vi se, vær snill og ikke ta meg. Vær så snill. Ja, ja da, supert. Hvor mange blocks var, what? Hallo, du capturer en sånn dritsvær plass. Jo, hvorfor fikk jeg den da? Åh, det var litt trist da. Ja, ja, uansett, jeg skal klare å ta alt sammen uansett, da. Så det er ikke noe stress for, liksom, jeg skal klare å ta alt sammen. Men jeg skjønner ikke hvordan jeg laget den rammen der, det skjønner ikke helt hvordan jeg har klart, egentlig.
What is this egentlig? Ok, men det går fint. Da får vi i hvert fall dele opp ting, og da blir vi mer safere på hva vi bør velge, skal du si. Der ja, ok, supert. Nå snakker vi. Nå snakker vi den, ja. Her har de selvfølgelig tatt litt anime. Der fikk jeg i alle dager. Der kom en supert. Og da har jeg tatt faktisk en ganske stor det her også. Skal vi se. Det er ingen sånn overdrivende stort her egentlig som jeg ser på kortet. Oi, shit. Ok, jeg er back ut. Jeg er fake ut. Det skjer ikke. Ok, men da prøver jeg å bagge meg litt lengre. Jeg ser at jeg er på rank 37 av 69. Skal vi se. Her vil noen ta meg ut, ikke sant? Her er en fyr som vil ta meg ut, men da tar jeg han ut. Selvfølgelig. Ikke prøv deg på Nordavind. Nordavind tar deg ut, vet du. Det her skjer ikke. Ikke prøv engang. Nordavind er sjefen her, ikke sant? Men i alle fall da, jeg prøver å kjøre et ganske safe spill egentlig. Skal vi se om jeg... Det er ikke sånn super safe jeg spiller, men jeg spiller liksom helt greit. Jeg ser ikke så veldig mange spillere, men som en gang jeg får merke øye på noen spillere, så prøver jeg å backe ut. Akkurat nå så setter skimmen min på en måte å lage sånne Lego-brikker. Så jeg går opp her nå, for eksempel, og så går jeg inn her. Så går jeg opp igjen, så har jeg på en måte laget en liten brikke da. Sånn at jeg kan bare gå tilbake etter å ta den her, sånn. Og så kan jeg gå opp her igjen for å ta en ny del, og så repeat det der veldig enkelt. Så bare safe mer og mer blocks, ettersett. Eller, hva er jo blocks da? Blocks captured. Safe mer og mer blocks. Så det er supert. Ok, men i alle fall, jeg er en skikkelig savage rabagast, så jeg skal ta og prøve å lage en svær igjen. Nå er jeg ganske svær også. Nei. Please. Nope. Jeg var så svær på 14. plass, kødde du, din lille... Ja, din mark! Hvorfor? Han var så svær, herregud! Åh, det var varme. Ok, vi prøver en siste gang. Nå fikk jeg den styggeste fargen i hele historien, men det går fint. Nå prøver jeg en siste gang og ser om det her går liker. Jeg er fortsatt veldig sketchy, selvfølgelig, som alltid. Jeg tar veldig store sjanser, det burde jeg egentlig ikke gjøre. Men jeg har lyst til å komme på topplista kjapt, fort, enkelt og... Greit, og da har jeg tid til å begynne å lage sånne små ruter og tull og tøys og dere barnehagegreiene der, det orker ikke. Så nå kjører jeg det enda med siffre, må jo bare lage mindre kuber. Sånn som der, skal vi se, oi, jo opp. Han tar jeg hele grunnen med at han, jeg tror han ikke har tenkt så veldig mye over på hva han gjorde egentlig. Ok, så tar jeg dem her nå, ikke sant? Så har jeg en ganske safe plass for å gå og ta dem her nå. Så en gang jeg ser som nærmer seg, så kan jeg bare fotte meg langt inn til min egen farge. Jeg er allerede liksom på 22. plass liksom, så det er... Jeg herger fint altså, kjører dere på minimappen, så er ikke det så veldig mange som jeg er heller. Der kommer Dai. Ok, skal vi se, beklager kompis, men jeg må bare ta deg ut, for nå skal jeg på pallen igjen, selvfølgelig. Ok, men vi begynner å nærme oss, vi er på 11. plass, så det er ikke noe etter lenge igjen også. Hvor mange blokk har vi snakket om nå? 3. Ok, det er fortsatt en del blokk til å snakke om, selvfølgelig, men vi er på 11. plass, vi er veldig nærme en 10. plass her nå. Det er det. Skal vi se hva det går egentlig, er det score, eller blokks, eller hva er det ranking liksom går i? Men vi kjører på, for der er vi på 10. plass. Vi kjører inn på en rolig 10. plass. Jeg ser meg fint der. På en rolig 9. plass. Det er fint, gutta og jenta. Gutta og jenta, det her er nydelig. Det her er fint. Ikke ned på 10. plass. Der skal jeg ikke være. Jeg skal høre ikke plass på 10. plass. Nå er jeg ikke på pallen heller i det hele tatt. Nei. Det har vært ikke så lenge da. Men det var moro selv det ble da. Jeg skal tilbake, ja. Følg med nå. Nothing is going big. Skal vi se nå. Der vet du, nå. 10. plassen er ikke til meg, nei. 9. plassen i alle fall, den er til meg. Supert. Tok litt tid for noe til seg, nei vet du. Så det er ganske varierende igjen. Jeg er tilbake på 10. plass igjen. Skal vi se da. Jeg søker etter en 1. plass egentlig. Om jeg skjønte å få en 1. plass, det tviler jeg sterkt på. Men vi er ganske stor. Vi er det. Jeg har ikke noen spillere av det hele tatt, tenk nå. Nå begynner jeg å bevege meg til noen spillere. Nå begynner jeg å kjøre på å risikere på det hele på tøffeste. Det er ikke bra. Begynner å bli skummel hvor større du er. Jeg ser også det er en liten tulling på siden min som også har begynt å bevege seg litt nærmere meg. Jeg har kanskje begynt å spisse det jeg har. Så det er ikke bra. Jeg er fortsatt på en sikker 10. plass som jeg ser her nå. Her er det blodet for ekstra poeng å ta av hverandre sine blokser, eller? Jeg vil se, beklager blå, men jeg må bare ta deg ut, for nå holder du på å ødelegge
finne topplister med liksom, for nå skal jeg på topplista, jeg er på 8. plass. Jeg søker etter en 1. plass, jeg er en sikker 1. plass, men det kan jo ikke skje hvis du er der. Ok, nå ser jeg grønn her helt på tullet med meg. Det skjer ikke, det er grønn, du, din tullebok. Tror du virkelig du skulle klare å ta meg, eller? Tror du det? Nei. Nei, gå deg, kompis. Nordavind, jeg vet du, Nordavind her, det her er mitt territorium. Mitt territorium, jeg er på 1. plass. Jeg skal på 1. plass, altså. Så seriøst, helt til jeg dør, så skal jeg til 1. plass. Oi, nei! En, to, tre, fire, fem, 6. plass kom jeg på. Jeg kom på en sikker og fin 6. plass. Det er seriøst sykt, altså. Det er seriøst sykt. Det er helt crazy for hvor langt det kommer. Det her er seriøst. Jeg har nå recordet i 31 minutter, og det her jeg har spilt Splix. I 31 minutter, og det her er det jeg kommer med. Det er kjempefølgelig spill. Altså, det er ikke et spill som er vanskelig liksom å bli ganske god på, eller å komme på topplista. Det handler bare om å være sikker og bruke god tid på det, så kommer du nok på topplista en eller annen gang du også. Altså, det er ikke noe vanskelig, du trenger ikke noen spesielle erfaringer for å gjøre det. Men det er selvfølgelig kjempeartig når jeg kommer der. Det er superartig, så absolutt. I alle fall, hvis du likte videoen her, så har jeg satt et veldig stort pris på om du kunne legge deg en tommel opp. Ta gjerne også gjør det, ta gjerne og kommenter, ta gjerne og abonner, så får du ha en riktig fin dag videre, så snakkes vi selvfølgelig i morgen, folkens, med en ny video. Ok, ha det bra!